For aller første gang i en vintertest så skal vi gjøre en komplett datadrevet analyse av 4 elbiler. Bilene vi skal teste er Hyundai Ioniq 5, det er Ford Capri som er helt ny, det er Xpeng G6 og det er traveren Tesla Model Y. Vi nordmenn stiller ofte tøffe krav til hva elbilene våre skal gjøre for oss til alle årstider. De var ikke i nærheten av å bli innfridd da vi var ute på den aller første vintertesten i 2018. De fleste av datidens elbiler passet best på korte distanser. Men med tiden så har det kommet en lang rekke modeller som leverer på de fleste av kravene du og jeg stiller. Sentrale egenskaper for at elbilene skal leveres som familiebiler er god plass, det er firehjulsdrift, det er grei rekkevidde, og ladefart som gjør at du, blant annet, ikke gror bart eller grå hår mens du venter. 4 biler i denne kategorien var med i årets vintertest, med prislapper i området rundt momstaket på 500 000 kroner. 2 av dem har vi sett grundig på tidligere, nemlig Tesla Model Y og Xpeng G6, og videoene finner du her oppe på YouTube-kanalen vår. Ioniq 5 har fått en oppdatering med blant annet større batteri, og Ford Capri er helt ny. Men hva skjer egentlig under skallet på disse bilene når vi bruker dem under varierende vinterforhold, i alt fra isende føyke på fjelloverganger til mild vinter i Hardanger? Her følger noen sentrale egenskaper i de 4 testbilene over flere dager. Vi kjører fra Drammen via Rauland og Arabygdi til Haukeli, før vi overnatter på Haukeliseter fjellstue. Dagen etter fortsetter vi til Røldal og Odda, før vi gjennomfører hurtigladetest i Eidfjord. Så går turen opp til 1245 meter over havet via Hardangervidda til Hallingdal, før vi finner oss på 1100 meter igjen innerst i Ål kommune. Vi er heldige med været og får minusgrader gjennom størsteparten av de 80 mila som vi tilbakelegger. Avilobox får oppgaven med å følge med på alt, også mens vi sover. Og enkelte ting får den tak i, men det meste av interesse foregår likevel på dagtid, i likhet med batterielstestene, som den normalt brukes til, som du også kan bestille som medlem. Vi har lagt ut 2 videoer som ser på regenerering av bremsenergi tilbake til batteriet ved ulike vinterforhold, og begge ble gjennomført langs den samme testruta. Først med kalde batterier fra Haukeli-tunnelen til Røldal, og før vi kjørte opp igjen og gjentok samme øvelse. Og deretter gjorde de samme øvelsen fra Børingsfossen og ned til Øvre Eidfjord på riksvei 7. Ved begge tilfeller var omtrent 600 meter høydeforskjell fra start til slutt, men kortest og brattest var det da i Måbedalen. I den siste testen var batteriene varme etter hurtigladetest i Eidfjord, som vi også har dokumentert i tillegg til en økt på en hurtigladestasjon med en langt høyere spenning og effekt. Den kan du se her. Og før første etappe fra Drammen startet samtlige biler med tempererte batterier etter å ha blitt ladet til 100%. Etappene dokumenterer vi ved hjelp av grafiske forbrukskurver i tillegg til grunnlagsdata. Spesielt interessant er å følge forbrukskurven sett i forhold til topografi. Og det første høydepunktet får vi allerede på strekningen Kongsberg-Notodden, der Meheia er det høyeste punktet på rundt 440 meter. Ned til lave Notodden, 20 meter over havet, så faller forbruket bratt på grunn av effektiv regenerering, før det stiger igjen med økende høyde. Først på strekningen Rauland til Edland, altså Haukeli-gren, ser vi et betydelig fall i forbruk på alle på grunn av 175 høydemetere ned på siste del av etappen. Tesla Model Y har det klart laveste forbruket på distansen som går på en høy andel bare veier, med unntak av strekningen mellom Hjartdal og Rauland. Her er det både snø og isdekke, og dermed ganske glatt. På den neste målte etappen så bærer praksis rett til værs, som synes tydelig på forbrukskurven. I Øvre Eidfjord viste gradestokken 1,5 plussgrad, mens det nærmer seg 10 minusgrader opp mot og på Hardangervidda. Og der blåste det også godt da vi tok en kjapp fotostopp på Dyranut fjellstova. Og forbruket det falt hele veien dette år, takket være en høydeforskjell på 700 til 800 meter fra høyeste punkt. Og på den siste etappen, der det igjen dro til fjells og nesten 1100 meter over havet, så vi naturligvis en tydelig økning i forbruket igjen, ikke minst fordi bygdeveien via Level og Vats var dårlig brøyta. Og vi fikk kjent litt ekstra på firehjulsdriftssystemer og antispinn. Og når du kjører opp i høyden, så må du også ned igjen. Siste dagen startet da fra Bergsjøstølen fjellstue helt innerst i Ål kommune. Og herfra er det omtrent 800 høydemeter til første stopp, som er Ionetis hurtigladestasjon på Gol. På strekningen ble batteriene forvarmet i samtlige biler, og det betyr at strømforbruket er annerledes enn det ville vært uten. I og med at batteriene var kalde, så blir det også variabel regenerering av strøm på vei til hurtigladeren. Xpeng G6 den tar for seg klart mest av opplagsenergien her, med det klart høyeste forbruket, noen hakk foran Tesla Model Y. Disse to er med andre ord mest restriktive på regenereringen.
En hovedhypotese er at dette skjer for å beskytte batteriene i kulda. Både Ford Capri og Hyundai Ioniq 5 løfter batteritemperaturen godt langs den 54 km lange strekningen fra Høyfjellet til Gol, samtidig som de hadde klart lavest strømforbruk. Når vi ser nærmere på regenereringsselskapet Fortune, kommer dette klart fram. Xpeng G6 den har regenerert minst, med Model Y ikke langt unna, og forskjellen til Ford Capri er enorm, som kan tyde på at den vil ha godt av noe finjustering for å ta bedre vare på batteriet sitt i vinterkulde. De fleste vi har møtt, de liker å starte kjøreturen i vinterland med en god og varm kupé. Tidligere år så har vi kjørt forskjellige tester for å kvalitetssikre bilenes evne til å varme opp kupéene fra kobla i løpet av 15 minutter. Deretter har vi sjekket hvor varmt det er i den enkelte bilen, som i fjor, som du kan ta en kikk på her oppe. Denne gangen så konstaterer vi enkelt at bilene ble varme og ser utelukkende på energiforbruk i kilowattimer til oppvarmingen. På den måten så kan du få en idé om hvor mye teoretisk rekkevidde dette legger beslag på dersom du ikke gjennomfører forvarming mens bilen er tilkoblet ladeboks. Og tallene, de ser du her. Ford Capri og Hyundai Ioniq 5 er ganske enige om hvor mye som trengs, nemlig ca. 1 kilowattime i løpet av et kvarter. Den dagen er så tilsvarte det omtrent 4-6 km rekkevidde, og det betyr derfor ikke all verden når bilene har såpass store batteripakker som de har. Det betyr at det kan være variasjoner mellom ulike biler i øvelsen, men G6-tallet det er i øvre skikt for det vi har registrert på et utvalg biler. Og slett ikke noe avskrekkende tall. Merk det, men merk også at strømforbruket går drastisk ned etter at kupéen er blitt varm. I vårt tilfelle så er det 21 grader, og deretter så går det typisk 2 kWh per time til å holde temperaturen stabil. Og det betyr igjen at bilene i den testen her, med batteripakke mellom 75 og 85 kWh netto, de bør klare å holde folk varme i 25-35 timer, dersom det uforutsett skulle oppstå, for eksempel på en fjellovergang vinterstid. Forutsetningen er naturligvis at du sørger for å fylle opp batteriet før vinterturer til fjells i ruskevær. Så må også nevnes at i denne øvelsen her så måtte vi droppe Tesla Model Y siden tallene ikke ble plukket opp av Velobox. Enkle estimater viser likevel at den befant seg omtrent i samme område som Capri og Ioniq 5. Så lurer kanskje du også på, akkurat som meg, hvordan batteritemperaturen i elbilen din svinger når det er kaldt ute, via kjøring og ladeøkter. Det har vi selvfølgelig sett nærmere på. Og her tar vi for oss et tidsspenn på drøyt 33 timer fra avreise til Drammen med fullada og tempererte batterier via Notodden og Rauland til Haukeliseter på dag 1. Og her ble jo både bilen og batteriene naturligvis kalde over natta, det var ca. 12-14 minusgrader. Og som referanse tar vi med utetemperaturen gjennom hele perioden vi har målt. Legg merke til en tendens her, og det er at Tesla tillater mye høyere batteritemperatur under hurtiglading enn de andre. Og derfor begynte den turen med 43,5 grader i batteripakka, mens de øvrige befant seg mellom 22 og 23,5. Det er også bra temperatur, men likevel stor forskjell. Grafen viser også tydelig hva 2 hurtigladeøkter på Haukeliseter og Eidfjord gjør med batteritemperaturen i bilene. Et temperert batteri er et fornøyd batteri med mindre indre motstand, og dermed så kan også klare å levere mer energi enn når det er iskaldt, som igjen påvirker rekkevidden i vintervær positivt. Så er det en annen sak som vi er opptatt av å undersøke, det er varmetap ved hurtiglading. Og målet er å påvise hva som skjer når hurtiglading enten går veldig sakte, eller gir deg smil om munnen. Nøkkelen det er forvarming før hurtiglading langs iskalde vinterveier. Testene våre gjennom flere år, siden vi begynte å mase om det her til produsentene, har vist at det fungerer veldig godt og stadig bedre. Vi mener det er langt viktigere med det enn å diskutere vinterrekkevidde i det vide og det brede opp mot den såkalte VLTP-syklusen. For dersom batteritemperaturen er på riktig nivå når bilen kommer til hurtigladeren, kan du regne med en god ladeøkt som tallene våre også viser. Et godt eksempel er ladetesten i Eidfjord, der samtlige biler kom inn med godt tempererte batterier, og her gikk kun små mengder strøm, nærmere bestemt mellom 0,7 og 1,8%, tapt under ladeøktene, det vil si til varme. Litt svakere, men fortsatt gode tall så vi under ladetesten på Iontis stasjon på Gol. Her gikk 2-2,8% til varme, og også her mangler vi tall for Model Y dessverre. Med et lengre forvarmingsforløp så ville prosenttallene blitt lavere. Dersom batteriet er kaldt, så vil tapet bli større og ladetiden blir mye lenger. Da tilføres også mindre energi til batteriet ved at den i stedet går til oppvarming. Og det så vi særlig under klatteladeøkt på Haukeliseter. Der brukte vi 2 av de tradisjonelle 50 kW hurtigladerne. Her varierte andelen til varme mellom 1,5 og 2,7 kWh på de 4 bilene i løpet av relativt korte ladeøkter.
Og energien da gikk først og fremst til å varme batteriene, og altså aller mest i Tesla Model Y. Så har du kanskje hørt om at vinteren kan bety utfordringer for det lille batteriet bilen har, lille 12 volts batteriet som trengs for at bilen skal virke. Spenningen i dem når bilen er parkert i kulda, og hvordan vedlikeholdslader bilene de små, men akk så viktige batteriene. Først registrerte vi at Tesla Model Y så ut til å lade 12 volts batteriet gjennom nettene, og undret oss over hva grunnen til det kunne være. Videre undersøkelser fortalte at det her skyldes kamerafunksjonen Sentry Mode, at den var aktivert, som også påvirker vedlikehold av 12 volts batteriet, og dessuten holder batteritemperaturen oppe. Vi deaktiverte ikke funksjonen av nysgjerrighet for hva den ville bety, og resultatet det var jevnt over tap av 4-5% batterikapasitet fra kveld til morgen. Og animasjonen den viser ulikheten i 12 volts spenning mellom de 4 bilene gjennom 51 timer fra Drammen til vi oppsummerte på Sokna utenfor Hønefoss 2 dager etter. Kanskje ikke det mest pedagogiske du har sett av grafer, men tallene viser i hvert fall at alle bilene har god kontroll på de små batteriene underveis. Viktigste observasjoner underveis, foruten at Tesla har en bieffekt av Sentry Mode. Fra parkering på kvelden falt spenningen i Capris 12 volts batteri fra 13,2 til 12,9 volt på morgenen i den kalde natta på Aukeli. Der var det 12-14 minusgrader på natta. Og da våknet den raskt til liv ved åpning av dørene på morgenen, siden de manglet tilgang til appen under den testen. Under hurtiglading ble spenningen typisk holdt flatt på 13,1-13,2 volt. Dataene de viser også at Capri kan vedlikeholdslade det lille batteriet når bilen står parkert. I Ioniq 5 så falt typisk spenningen til 12,8 volt i de kalde nettene, med fall til 12,2 rett før bilen kom ordentlig i gang etter åpning av dører. I løpet av begge netter så kunne vi se at Ioniq 5 hadde vedlikeholdslada 12 volts batteriet, før spenningen igjen falt til 12,8 hvilespenning. Ingenting skjedde i bilen før vi startet forvarming av kupeen ved 9:30, og da steg spenningen fort til 14,7-14,8. XPeng G6 viste seg også å vedlikeholdslade 12 volts batteriet flere ganger i løpet av nettene, for å holde spenningen på rett nivå, også her uten at det var merkbart på rekkevidden. Kom også raskt i gang med å følge opp det lille batteriet etter vekking og start av forvarming via app på morgenkvisten. I tillegg så holdt den spenningen oppe på det lille batteriet under hurtigladeøkter, typisk i området 13,8 til 14 volt. Så konklusjonen er at det er lurt å forstå elbilen sin på vinteren for å få mer ut av den. Og jo mer vi ser på data, jo dypere får vi lyst til å gå i dem. Dataene forteller oss at moderne elbiler de fungerer godt vinterstid, og de kan også hurtiglade raskt dersom du legger til rette for det ved bruk av forvarming. Det er grunnen til at vi har hatt særlig oppmerksomhet på batteritemperatur, for å vise hvor forvarming er nødvendig. Et annet vesentlig tema er de små, men dog så viktige 12 volts batteriene. Dette temaet analyserte vi en egen del av vintertesten, og her lagde vi dessverre ikke video, men du finner artikkelen på elbil.no. Moderne elbilfest tar godt vare på 12 volts batteriene sine, og lader dem opp så fort bilen er startet, eller vekket om du vil. I tillegg så vedlikeholdslades de både under kjøring og når hovedbatteriet lades enten via veggladeboksen din, AC, eller hurtiglading, DC. Dersom du er i tvil om hva som gjelder for din bil, er det med andre ord lurt å sjekke det. Helt til slutt, selv om det er tekniske forskjeller mellom moderne elbiler, har alle testede bilene her egenskaper som gjør at de håndterer vinteren godt. Om du ikke allerede har husket på å abonnere på kanalen vår, så gjør det. Og har du spørsmål til testen her eller andre, legg igjen spørsmål i kommentarfeltet. Det kommer også mer vinterinnhold før vi er klare til å ønske våren velkommen, så følg med oss videre.